De sa på forhånd at de ikke skulle vise noen strategier, men det virker som de har tenkt det, altså. Ja, det lukter noen ting her nå. Ja, se, de går langs veggen. Med en touch! Nei, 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 nei! Og den all-in her er faktisk first blood, og det går til Tibbity på Saiyan. Og så fort kan de gjøre så... Men mest det skjer nå i botlane, Sandia blir flashet på, og det er vel akkurat nok touch plukker opp et kill. Og det var veldig bra all-in av, og ganske overraskende egentlig. Samtidig Ku har tatt Tibbity i topplane. Redcamera klarer ikke å følge med, og Axis er nødt til å flashe ut igjen. Ja, vi ser jo at Mood også har fått Eye of Shane i midlane igjen. Tider, kommer du deg ut denne gangen nå? På veggen, men det ser ut som en litt grann i trøbbel. Der kommer ulten til Olaf, og denne gangen, ja, kanskje med en flashcon her, så kommer han seg ut. Nei, for han fortsetter den noe enormt. Og det var ikke noe gøy for Lider å få vidt for seg. Ja, gjør det. Og tre medlemmer kommer her, og da plukker de opp igjen. Da blir det vanskelig. Ja, igjen, en dive botlane løp rett videre. Axis går ned med en gang, og Sandia skal vel ikke klare å overleve det her. Nandisk tar Axie her, NG skal prøve å ta ned tårnet. Nandisk er litt for lav. Kan hende at han går ned, men de tørner og sharp. Chunk er kjempe ned av Mood. Og det er nok touch for akkurat nok skade til å plukke opp killet. Det var en enorm Kaisa-skade. Det er ekkelt å se på. Teleporten her kommer vel kanskje faktisk ikke til å gå igjennom. Nei, blir akkurat drept. Og da er det en kjempefavoritasjon. Går også ned her Axis og Tibbity. Jeg tror ikke du vinner her 2v1 her. Kommer han på? Nei, det gjør du ikke. Det er med på taktene her, fact. Men de blir counter-gaget på, og... Sharp går ned så fort som det bare overhodet er mulig. Hjelper ikke noe særlig at det kommer en sandjævel fra siden. Her kommer Tibbity inn dypt. Får faktisk lokka ned. Touch, kan det være nok til et kill? Det er ikke riktig target dessverre, men Axis får siste hit inn. Flash over veggen, Karma, men er nok til død for at Mood jager sandjævel videre. Ingen vei ut for han. Triple kill til Kaisa. Vi pusher videre her faktisk, NDG. Vi ser det at, ja, så lenge du er tatt. Åh, med! Axis! Den så du ikke komme. Ja, Tibbity prøver å gå inn, men du er kanskje ikke tanky nok til det heller. Ja, Q litt ut av posisjon, men ja, han går ned til Leader som teleporter inn. Tibbity går ned i tur, og spørsmålet nå er NDG. Jeg tenker dere går for enden her nå. For dette har vært et dominerende game. Flashy player. Kanskje Champion gjør det mot henne. Åh, for Dot videre inn i tårnet her. Er han faktisk død? Han er det first blood 1v1 for Eriksen. Jeg skal jo ikke skje den matchupen. De fanget ut på nytt. Hjelper ikke at ulte der. Han kommer til å gå ned til Kuo. Men samtidig blir Nandis tørnet tilbake på. Prøver sitt beste her. Gjør Sharp på Tibbity. Og de får faktisk slå Kuo inn i tårnet. Kjempe, kjempe ult av Eriksen. Sharp er rett i nærheten. Kommer flashen over, det er ingen jungler. Han kommer, og han får den faktisk akkurat den siste liten, helt blind. Ikke noen på Baron, når enemy jungler er oppe av dere, så du, de går inn igjen her da. Hvor slett er det? Ja, jeg snakker om det å ha Baron buff. Det har ikke en effekt lenger. Ja, sorry Axis, men når vi truffer, men er på den måten, så det er ingen måte å holde seg livet. Sharp, vi jager videre, flasher over den, og Nandis tar en enkel 1v1. Og da er spørsmålet om hvor langt de føler at de kan pushe det her akkurat nå. Det er litt inn i Sandia, så det er vanskelig å se av og til. Men det er chunket godt ut, og Sharp skal prøve å finishe han. Sandia hopper inn, blir returnet på, Sharp plukker opp det killet. Og Sandia holder seg også livet, samtidig så er Roman fra Nandis på vei. Kjempe nok på touch for disengage. Tibbity prøver å få inn en stor ult, men får det ikke til. Jeg er litt alene her nå, Nandisk. Spørsmålet om han klarer noe som helst. Ja, det gjør han. Får tak i Sandia. Hold seg fortsatt i livet. Får tak i Tibbity også. Og da fortsetter han å pushe videre. Kameraet kan ikke se på, for Tibbity får tatt ned touch. Åh, får tatt ned Mood. Flasher videre. Får tak i Eriksen. Og får tak i Baron. Men spørsmålet om det er hjelp. Men takk for at Fact har hatt en bra fight nå. 1-1. Det er både Axis og Eriksen går ned. Jakta videre på Q og E. Jeg måler nå, men Dandisk i basen, mens vi ikke følger med. For tatt ned det tårnet som vi teleporter på. Teleporter på tårnet. Stopper teleporten. Og det blir en end. Det blir en end. De prøver å backe, men jeg tror ikke det er nok. Jeg tror faktisk enn det jeg får tatt det. Og det her er Dandisk som gjør noe ingen andre tenkte på. Og det er en X-Pekke. De får en X-Pekke på midten. Og den X-Pekken gir rett og slett NDG toppen av tabellen. Kjempe, kjempe fortjent seier.